Tariffoppgjør. I staten har vi to typer sentrale tariffoppgjør. Det ene er et hovedtariffoppgjør som er i år, hvor hele hovedtariffavtalen er oppe til forhandling. Det gjelder både lønnsregulering, det gjelder sosiale bestemmelser, arbeidsvilkår og så videre. Den andre type sentrale tariffoppgjør er mellomoppgjøret, som kommer midt i tariffperioden, og i staten er det to år, så det vil si mellomoppgjøret til neste år, så er det kun kroner og øre og lønnsregulering det er snakk om.